du floss. Jeg har fått deg Ja, drikke. jeg ser. Ja, beinet bare. Jeg orsker ikke ta og gamble ingenting. Jeg har bilen, jeg kommer. Jeg skal bare plukke opp en hjelm jeg har fått. Er du klar? Ja, jeg kjører min egen buggy-buggy-vandel. Oh, ja, ok. What? Kanskje. Hva ser jeg her? Kom igjen, land nå, land. Sorry, bro. Han sitter fast i buggen min. Gjør han det. Kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, skal jeg skytte han? Nei, han er død.